dagen her. Vi skal holde konsert inne på Riksscenen nå. Vi i koret har øvd i mange måneder, og endelig skal vi få framføre. Headlights, som det står her på genseren vår, er et konsept som vi i Soul Children holder på med, som handler om at Jesus skal lyse veien litt og litt for oss. Sånn som billykter, som headlights betyr.